Gå til pappa. Sånn. Danser litt. Danser du? Marius, kom her. Å, hvor flink du er, kom. Og Vetle har solbriller hjemme, han som må ta dem. Å, så flink. Å, så flink. Skal du gå, Vetle? Kom her. Kom her. Skal du ha solbriller på? Kom her. Kom. Skal du låne fotoapparatet? Kom her. Må gå. Kom, Vetle. Kom her. Kom her, da. Gå til pappa, da. Kom her. Å, så flink. Kom. Vetle. Kom her, da. Kom, Vetle. Jeg gidder ikke. Gå til pappa, da. Kom, Vetle. Kom her. Kom her. Å, så flink du er. Jeg må sitte og sjekke yndlingene til pappa. Supermann? Supermann med silkebokser. Skal jeg stå på t-skjortet? Ja. Hei. Ha det. Ha det. Ha det. Gå flink. Flinke det.